så er det høyt opp på målene for Sondre Stener Olsen. Ja, det var vel ikke helt etter det som ble sagt. Når Tobias skulle ha vært med her, men han delte jo bilen med Og så var det Settendal Jonsen som klatret litt på målene. Sin Nissan Family Vogn er jo han som leder Bøkøppen så langt. Vinnerud og Halvorsen. Kongsberg 21 og 22. September. Karian Mobeck ble nummer 22 i åpen klasse i Aremark 11. mai. Ble nummer 6 her i Bø 1. juni. Ble nummer 2 her 5., 6. og 7. juli. 22. plass i Bragol 13. og 14. juli. 3. plass i Udal 26. og 27. juli. En annen plass på Kongsberg. Og så en taking her. Og det var vel ikke Gunn Birgit. Her i Aksjon. Det en ubostad, det. Det ubostad. Det ramle. Plass på landskampen på Momarken 8. og 9. juni. 5. plass her i Krabø 5. og 6. og 7. juli. Og ble nummer 49 på landskampen. Andre hitseier nå. Forbundet er uten mot ryggen. Så gratulerer Heidi Steine. Andre hitseier. Andre plass. Marlene Haugland. Ja, så ble du litt brei der da, så kom Oddfrid Olsen forbi deg til en tredje, Karin Lindrud. Her har det rast. Joakim Skalstad, Lars Martins Team Nitro. Og Nitro før han går på innen av Skalstad. Og Bilbel klarer å få opp i Skalstad. Og så er det på tredje. Og Reis Kampen Håken fjerde. Vi i gang, og det Stein Ingemode som stikker. Tredje og opp i volden, og ble ikke nummer tre, du ble nummer fire. Dette hadde gjort den andre stund. Men klarer du den av? Ja. Som side, Nina prøver å svare opp igjen, og så ble du litt kalavarika, det ble strike der. Og en hit her gikk altså til Nina Maria Koblinger Brenna. Fra KNA Kongsberg. Øre tid. Det tror ned i EPA. Det Hans Martin Nybråte som liker han til å komme opp i dag. Ah, så tverrer du. Skalstad. Joakim Skalstad. Nå kommer inn til Målflag. Vi i gang med Jokkjære. Som stikker.
Petter Tobiasen som stikker. Og har blitt sett av Jonsen på kjøkla her. Steiner, så tar de første meter av.
Heidi Steine. Så kjører store tunge lastebiler Heidi Steine der hjemme I Vikedal. Rett I alternativen med Karianne Mobeck. Nå må du regne at du blir I jakta på Karianne. Davidsen, Herre Olfrid Olsen, Gud Birgit Stegarud og Nina Maria Komlinger Brenna på sette foreløpig. Men Karianne Mobeck, hun en som ferdig med alternativet. Og det kan man holde å si at det lettere å jage enn å bli jagd. Da får Heidi Steine når hun velger å gå inn I alternativen, venter I hvert fall litt til. Det samme gjør Henriette. Og Frid Olsen går inn I alternativen denne gangen. Og der da. Så der har vi litt I bakleksa. Og kjører veldig fritt og fint, nå alene der fremme, Karianne Mobeck, Heidi Steine. Og så Heidi Steine står fast oppe I gråpa, var ikke det du hadde lagt noe slags plan, men den svære tunge BMW-en klarte å komme seg ned igjen. Vi ser hva det bringer etter hvert. Men den som kan puste mer letta ut av det Karianne Mobeck. Henriette Davidsen har andre. Olfrid Olsen tredd inn I alternativet nå med Gunn Birgit, men det blir beholde fjerdeplassen. Heidi Stein inn I alternativet får med seg Brenna. Det blir bare Henriette Davidsen som ikke har vært I alternativet. Det ikke helt feil. Karianne Mobeck. Henriette Davidsen, Olfrid Olsen, Gunn Birgit Stegarud, Heidi Steine, og vi avslutter med vår venninne Nina Marie Koblinger Brenna. Henriette Davidsen bremser seg inn til alternativen, men nå ligger det litt forholdsvis håpløst bak Karianne. Og vekk. En rundt igjen I kommando. Henriette David, det mulig til å holde for å vinne bøkkøppen. Lederen jo med noen små poeng. Andre vedpassering, en rundt igjen. Olfrid Olsen. Fjerde Gunn Birgit Stegarud. Femte Heidi Steini fra Vikedal. Sjette Nina Koblinger Brenna. Gunn Birgit Stegarud. Ara, så snurrer du. Olfrid Olsen. Heidi Steine nå på fjerde, femte på Brenna. Men vinneren av A-finalen, Bø-cupens tredje løp, vinner der blir Karianne Mobeck I fra Arrangørklubben. Andreplassen Henriette Davidsen Sandefjord. Tredje Heidi Steini fra Vikedal. Fjerde til Olfrid Olsen Bø. Femte til Nina Maria Koblinger Brenna KNA Kongsberg. Og sette Gunn Birgit Stegarud. Nå vi I gang. Det Ubostad. Det vår venn fra det blide Sørland, Anders Ubostad. Ja.
tegning imot. Perfekt.